Ok, det noen som litt mer enn gjennomsnitt glad I fotball. Magnus her, han får en fysisk reaksjon når han ser klipp han liker. Følg med på armen hans. Så der, ikke noe gåsehud. Men med en gang han ser på for eksempel VM I fotball 1998, Brasil, Frankrike, Norge, Rekdal straffe. Så sjekk armen hans nå. Koser du deg? Det viktigste gjennom idrettshistorien, fotballhistorien, unnskyld alt. Det Arne Scheie stemme som gir meg gåse, ikke? Vi må jo bare konkludere med at jeg forelsket den mannen. Sjekk det der, Joker. Det ikke sånn. Dette bra saker? Dette bra saker, ja? Hva kan man si? Det det største øyeblikket I mitt liv. Altså, du tar jo veldig lang tid før straffa blir tatt, ikke sant? Og når han skårte, så... Du helt på gråten nå, eller? Ja, nesten. Ja, vel... Der har du beviset Norges største fotballfan, Magnus Ormåsen.